Takk, president. Spørsmålet mitt til ministeren lyder som følger. Regionreformen har gjort at færre fylkestingspolitikere representerer befolkningen i fylkestinget i de sammenslåtte fylkene enn da de tidligere fylkene hadde vært sitt fylkesting. Statlige organer og organisasjonslivet følger etter fylkessammenslåinger og danner nye sammenslåtte organisasjoner. Hvor viktig er god representasjon for demokratiet og samfunnet vårt? På hvilken måte har regionreformen bidratt til mer og bedre representasjon for befolkningen i de sammenslåtte fylkene? Statsråd Astrup. President, god representasjon er et viktig hensyn i alle fylkeskommuner og kommuner. Demokrati handler imidlertid ikke bare om representasjon. Det handler også om hvilke oppgaver og myndighet som er lagt til folkevalgte organer. I regionreformen har vi styrket fylkeskommunene som samfunnsutviklere. Flere oppgaver og virkemidler har derfor bidratt til å styrke demokratiet på regionalt nivå. Partiene har en viktig rolle i å bidra til representativitet i folkevalgte organer, og det er partiene som nominerer kandidater til valglistene, bestemmer listeplassering og hvem som skal få stemmetillegg. Partiene har dermed stor innflytelse over hvem velgerne kan stemme på, og hvem som i neste omgang kan bli representert i fylkestingene. Erfaringen fra tidligere nominasjonsprosesser til lokalvalgene tilsier at partiene er opptatt av representasjon, både når det gjelder geografi, erfaring, kjønn og alder. Partiene har tradisjonelt vært særlig opptatt av å sette sammen lister slik at alle deler av fylket er representert. Fylkeskommunene avgjør selv over et minste antall hvor store fylkesting de ønsker å ha. Dette er altså ikke et spørsmål som avgjøres av regjeringen. I vurderingen av dette kan fylkestingene selv vurdere hva som er hensiktsmessig størrelse for å ivareta god representasjon. Representasjon handler om mer enn hvem som sitter i fylkestinget. Det handler også om hvem som involveres i beslutningsprosessene som skjer i fylket mellom valg. Fylkeskommunene kan bruke høringer og andre medvirkningsordninger for å involvere innbyggerne i politiske prosesser og vurderinger av ulike saker. På den måten blir flere representert og hørt, og jeg tror også beslutningene blir bedre av det, president. Sam Jakobsen. Jeg takker president for svaret fra ministeren, selv om jeg mener at representasjonsspørsmålet egentlig ble litt avfeid her. I mitt fylkesting, nå etter tvangssammenslåingen med Vestfold, så har jeg som telemarking kun 30 representanter som representerer Telemark i fylkestinget, mot 41 når vi var et eget fylke. Disse 30 må nå kjempe for telemarksaker mot 31 representanter valgt inn fra gamle Vestfold, et fylke som alltid har vært svært forskjellig fra Telemark, både i geografi, avstand, ressurstilgang, kultur og ikke minst identitet. Forskjelligheten samt frykten for enda mer sentralisering av arbeidsplasser og makt til Vestfold enn det regjeringen allerede hadde sørget for, gjorde at motstanden mot sammenslåingen med Vestfold var stor i Telemark. Og frykten den har ikke dempet seg etter at de borgerlige likevel tvang fylka sammen. Og i dag så omtaler regionsavisa TEA en undersøkelse hvor hele 65,3% vil ha tilbake Telemark som eget fylke. Kun 18% vil ha det tvangssammenslåtte fylket. Hva synes statsråden om et så høyt tall i favør oppløsning? Er han og Høyre klar for å lytte mer til befolkningen i denne saken, sånn som Senterpartiet vil? President, spørsmålet om representativitet, som jeg oppfatter at det er det representanten starter med, er jo komplisert. Og for eksempel så er det jo slik at det varierer i veldig stor grad hvor mange velgere hver representant i denne salen har i ryggen. Det er en ordning som Senterpartiet har vært veldig opptatt av at skal utformes nettopp slik den er, hvor for eksempel det står langt flere velgere bak hver representant i tettbygde strøk enn i rurale strøk, uten at jeg opplever at Senterpartiet har stilt noen spørsmål ved representativiteten av den grunn. Jeg tror heller ikke man kan måle dette i antall personer i et fylkesting eller i et kommunestyre. I Oslo så er det for eksempel 59 representanter i bystyret, som er langt færre enn mindre byer som Ålesund eller Trondheim tradisjonelt har holdt seg med. Ålesund har jo nå et veldig stort kommunestyre, som representanten sikkert kjenner til. Så, og Trondheim hadde vel landets største med 89, hvis ikke jeg husker feil. Ja, takk for svaret. I Telemark så har man da et fylke som ser ganske annerledes ut enn hadde man et fylke som ser ganske annerledes enn Vestfold. Med store geografiske avstander blant annet, og hvor man var veldig aktiv i forhold til distriktspolitikken. Det at det nå er færre til å kjempe de sakene, det gir seg et utslag som gjør at nå er det helt tydelig at veldig mange reagerer på hvorvidt det er nok makt og nok, eller kort nok vei til beslutningene for Telemarks befolkning. Men det gjelder ikke bare Telemark. Nevnte TEA har også en rekke andre aviser i Vestfold og Telemark, så hadde de i februar saker om at Høyres representant fra Vestfold, Lene Westgaard Halle, uttalte at regionsreformen ikke har fungert for Vestfolds del, at de heller kan klare seg alene.
Og det mener også et stort flertall av befolkningen i Vestfold, ifølge den undersøkelsen som kom i dag, hvor 59,9%, altså 2/3, ville stemt for oppløsning av tvangssammenslåingen. Bare 22% ville beholdt det nye fylket. Vil statsråden lytte til sin egen representant fra Vestfold og vestfoldingene i dette spørsmålet da? Statsråd Astrup. President, spørsmålet om representativitet som da tas opp i en lokal kontekst her, det jo et spørsmål som veldig godt egnet besvaring fra fylkesordføreren fra Senterpartiet i den angjeldende fylket. Så jeg regner med at representanten også diskuterer akkurat det spørsmålet med ham. Så er det jo opp til den enkelte fylkeskommunen å ta initiativ til eventuelle endringer i fylkesstrukturen, og så er det til slutt Stortinget som tar stilling til hvordan inndelingen skal være i henhold til inndelingsloven. Og det har ikke kommet noe slikt initiativ på mitt bord, og hvis det kommer et slikt initiativ, så vil jo Stortinget bli involvert i det, naturlig nok. Så, men som sagt, her er det representativitet, det er et viktig spørsmål, og her har jo også hver enkelt fylkeskommune et viktig ansvar i å legge til rette for at innbyggernes interesser fra alle deler av fylket blir hørt på en god måte. Og hvis representanten har utfordringer med hvordan dette gjøres i sitt fylke, så bør hun ta det opp med sin fylkesordfører.